Du lytter til Hjalmars show, der stemningen lett og ledig, og damene de over gjennomsnittet. Jeg Lars Hjalmarsson, med meg i studio har jeg Lene Antonsen. Lene, hva det som skjer rundt omkring i verden i dag? Ja, det egentlig ganske mye. Den som fascinerte meg var denne trusa sikrer deg mot lekkasje. Denne trusa sikrer deg mot lekkasje? Altså, hvor det blitt av balansen mellom reklame og nyheter? Det jo en stor nyhet, ja. Du syns det? Ja. Du tror ikke de betalt for å skrive dette her? Nei. Nei. Nei, vi kan kanskje gå videre til noe annet vi da. På Facebook så står det egentlig mest om at det været så opp og ned da, og det må jeg si meg enig i. Det jo drittvær, og så blir det bra. Det tror jeg først og fremst fordi at man litt bortskjemt her i Vestfold, så vi vant til at det alltid sol. Ja. Så skulle det komme noen dråper, så blir man litt skuffet. Ja, ikke sant. Jeg kan ikke si egentlig hva som skjer på Insta. Jeg kommer ikke inn. Du kommer ikke inn? Hva har du gjort? Mistet passordet? Nei, altså, jeg ble utestengt fordi jeg prøvde å legge ut noen pippebilder, da, og så rapporterte noen det, da. Vet du hvor overrasket jeg var over det? Sikkert veldig, for det var i hvert fall jeg. Ja. Nei, vet du hva? Da får vi heller gå videre til noe du forhåpentligvis har gjort, og det jo å høre med folk hva de syns om dagens gjest. Det tid for Gjett gjesten! Han litt kjedelig type. Skulle ønske han var litt mer livet. Han litt av fire. En livlig kar, jeg. Han har spesielle meninger. Jeg ikke bestandig gjennom enda. Vet du hvor mye arbeidsinnsatsen din gir meg? Sikkert mye da, for den gir meg mye. Det gir meg ingenting. Så vi kan bevege oss videre. Været i Vestfold ble klaget på i stad. Akkurat nå så det selvfølgelig fantastisk. Det sommer. Ja. Trafikken, den flytende. Lett og ledig. Og det på tide at vi ringer til vår gode venn i Eidsfoss. Skal vi se hva som foregår i hjertet av Vestfold i dag. Hallo? Ja, hei du. Det Lars Hjalmarsson som ringer fra Hjalmarsson. Hva skjer i Eidsfoss i dag? Jo, i Eidsfoss så står de aldri stille, vet du. Jeg har akkurat vært i loven og stablet noen høyballer, og når jeg kommer opp her så ser jeg at det full fyr i loven. Det full fyr i loven, faktisk. Ja. Det her har det blusset opp. Ja, men du faktisk heller på telefon. Ja, jeg skulle kanskje ringt deg brandvest nå, jeg. Ja, for det har du ikke gjort enda. Nei, jeg sto og fiklet med telefonen, vet du, men ja. Men det ikke alle som får stemmet inn på Hjalmars og Veller, har jeg hørt. Nei, det jo for så vidt ikke det. Man har god odds da, hvis man bor i Eidsfoss og har gode nyheter å fortelle. Ja, dette vel en god nyhet. Det en god nyhet. Vet du hva? Jeg tror kanskje det på tide at du ringer brandvesenet. Og så får du ha lykke til med loven din. Jo, takk du. Ja, ha en god dag da. Jo, like så. Jo, takk. Hei, hei. Ja, vi joviale, disse her i Eidsfoss. Han virket dum. Han virket dum? Ja. Hvorfor det? Han ikke ringt brandvesenet. Jo, men alle vet at de må gjøre det når det brann, da. Hva nummeret til brandvesenet? 113. 112. 110, da. Ja, tredje forsøk, det altså. 110, da. Ja. Så du hadde ikke ringt brandvesenet umiddelbart til du, eller? Jo, for jeg hadde start på det laveste tallet, vet du. 110. Ja. Nei. Vet du hva? Det på tide at vi hører på en liten låt. Vi skal gå til Hortens jenta, Adelene, og få høre på og le. Vær så god. Så brandvesenet, det hadde du ringt umiddelbart. Ja.
Ja. Akkurat, ja, eller jeg har jo et brannslukkingsapparat, da. Når jeg tenker meg om. Ja. Du hadde kanskje brukt litt tid på å tenke deg om. Jeg hadde kanskje gjort det, når jeg tenker meg om nå. At hva jeg hadde gjort, da. Mm. For hvis du tenker deg ordentlig om, så... Hvor er vi i programmet nå? På sang. Ja. Vi har akkurat snakket med Eidsfoss. Vi hører på sang. Jeg føler ikke at du okkuperer mye plass i studio. Skal jeg gå? Ja. Ja, jeg skal gå. Okay, du går fortere og fortere for hver gang. Ja, ja. Ha det. Hei, hei. Det var altså Adelene med å le. Og vi har jo kjørt konkurransen Gjett gjesten. Det er ingen som har svart riktig på dagens gjest. Men det er altså en glamrocker fra Østfold som har premiere på sitt sommershow i Tønsberg i morgen. Velkommen, Åke Steen Nilsen. Hyggelig. Rock on. Aller først så må vi jo inn på dette. Altså, Lena har jo vært ute og hørt litt hva vestfoldinger syns om det. Ok. Og der var det noen som syns at du var litt A4. A4? Og ikke var så utadvendt. Altså, hva syns du om vestfoldingers oppfatning av det? Ja, men det stemmer det, altså. Jeg er jo en A4 østfolding. Jeg er jo litt sånn, vi liker å gå i flokk. Så det er sånn det er på andre siden av fjorden? Ja, ja, ja. Fint. Ingen tvil om det. Men jeg trives veldig godt i Tønsberg, og vi gleder oss fælt til å rocke Tønsberg i sommer. Jeg har vært i Tønsberg mange, mange sommer på rad. Så med The Show Must Go On, blant annet. Men nå er det rock and roll. Men hva er det som gjør at du har fått sånn sansen for å ha sommershow i Tønsberg? Nei, det er vel bassenget på toppen av hotellet, tenker jeg. Det gjør mye. Ja. Det er en veldig fin sommerby, pluss at det er en veldig bra scene her. Absolutt. Ja. Men hvordan er... The place to be. Ja, og bandet ditt er jo faktisk publikum i studio i dag, så vi skal få hilse på de etter hvert også. Mm. Men, det er en bra gjeng. De har nettopp, jeg har vært og vekket dem personlig. Det er ikke så lett å få opp om morgenen, så det er ordentlig burning musikere. Skikkelig rockere. Det er ikke 8-4 jobb dette her? Nei, det her er en 24-7 jobb. Så, 24-7. Ja, ja. Men når dere har kjørt premieren i morgen, så kan det gå litt hardere for seg. I morgen blir nok en aldri så liten fest, så hvis dere skotter da, sånn i 7-8-tida på morgenen opp på taket på Quality Hotel, så ser dere sikkert en burning musiker og sikkert et, ja, sikkert et stort antall damer fra Italia og noe greier. Det blir veldig artig. Man drar damene på rocklet. Og ja, det kommer damer fra Italia, fra Portugal og fra England har vi hørt folk som kom fra. Så der blir det blir et forent rockerike her i Tønsberg. Ikke sant? Ja. Vet du, vi skal straks komme tilbake og få hilst litt på bandene også. Mm. Aller først så skal vi ha en liten låt. Her er Linda Kvam med Anything for Love. Ah, we love that girl. Da. Hvordan synes du det går så langt? Det går veldig fint. Takk for at du spilte Linda. Nå har vi jo hørt Linda synge flere kvelder på rad her på øvelsen. Hun synger jo så dritbra. Jeg er med Big Fan. Ja. Kuleste dama på jorda, altså. Ja. Ja, det er jo ikke verst bare det. Og så lurer jeg litt på, jeg henger liksom litt opp i Wigwam igjen. Altså, Wigwam, vet jeg hva det betyr? Hva betyr Wam? Det er et telt som heter Wigwam. Det er et gammelt indianertelt. Så er det der den stammer fra? Mm, det er en fra egentlig for en låt med Sweet. Men vi var litt sånn små indianske, vi gutta. Små indianske? Men det er jo lagt dødt nå. Nå har jeg startet et nytt band som heter Ammunition. Som nettopp har sluppet en ny single som heter Tie Me Down. Og som kom et album til høsten som heter Shanghai. Men blir det nytt derfra altså på... Eller er det singelen som går? Du, vi gjør forrige singel. Det blir jo åpningslåta som liksom setter greia. Og så kan folk få lov til å kjøpe den nye singelen etter forestillingen. Ikke sant. Men nå er vi straks tilbake fra låt, så da synes jeg at Emilie kanskje kan lede inn. Ja, skal vi presentere noen folk her? Vi kan begynne med natteravnen vår, Jon Pettersen. Ja, vi skal komme tilbake fra låta aller først, og så... Oh, ja, ja. Det kan vi gjøre. Kan Emilie få inn etter det? Ja. Skal vi se. Det var altså Linda Kvam med Anything for Love. Fantastisk låt. Ja. Ja, ja, ja. Og nå skal vi få hilse litt på bandet ditt.
Ammunition. Ja, skal vi starte med Natteravnen, en av, jeg vil jo si en av Europas beste gitarrister, men fra Kråkerøy, John Pettersen. Og så kan vi få inn trommeslageren fra Stockholm, Robban Beck. Erik Mortensson, gitar og kør. Og så har vi fra Norge, på klaviatur, Lasse Finnbråten. Mange kjenner han igjen fra Wigwam, han var med der som keyboardist. Og så spiller han i Circus Maximus. Og sist men ikke minst, egentlig fra Las Vegas, men bosatt i København, Hal Patino. Hello. The Rocker. Hello. Hello. Ja, det Ammunition. Det Ammunition. Ja. Og i og med at dere har stilt med fullt band i dag, så tenkte jeg det at i konkurransen vår etterpå, så må jeg nesten ha en fra Ammunition. Hvem det som skal stille der? Da, altså, nå det sånn at disse gutta har alle hver sin liksom, egenskap. Alle liksom, har sitt fortrinn. Noen skarpe, noen atletiske, noen ikke sant? Robban! Ja, vi trenger en stockholmer her. Men det etterpå da. Det etterpå. Ja. For aller først så skal jo vi gå litt grann videre. Vi får jo også inn lyttespørsmål uten at lytterne vet hvem som gjesten. Og da har vi fått et spørsmål her da til deg. Hva ditt beste tips for intimbarbering? Beste tips for intimbarbering, ja. Ja, det kommer helt an på hva du, hvor du ønsker å gå inn, liksom, og det kommer litt an på redskapet. Ja, hva vil du tipse folk om, altså? Nei, gressklipper fint, altså. Starte med gressklipper, og så fortsetter du med kniv. Ja. Det høres ut som noe som ikke jeg skal prøve på. Jeg personlig bruker sushi-kniv, de veldig skarpe, og da blir det sushi-te. Det blir sushi-te. Ja. Ja. Men vet du, når folk på besøk hos meg, altså, så må jeg selvfølgelig høre. Hva det du drømmer om? Nei, jeg drømmer om? Jeg drømmer om fred i verden. Og ja, men har du ikke noe du ønsker å oppnå? Ja, det så mye, altså. Det det? Et godt liv. Et godt liv. Finne roa i sjelen, tror jeg, kanskje den største drømmen. Det høres jo ikke ut som noe dårlig drøm. Nei, finne roa, liksom. Finner man det i rockelivet? Nei. Jo, man kan det faktisk. Vi har det veldig godt. Vi har det gøy, men det å bare ha det lugnt i sjela, vel å merke, så kan det gå i 190 ellers. Ikke sant. Det høres strålende ut, vet du hva? I og med at du kom på besøk, så dessverre så har vi ikke til alle, men vi har i hvert fall til deg. En må ha et bevis på at jeg har vært her. Hjalmarsson! Tusen hjertelig takk. Den skal vi da bruke med omhu. Jeg tror vi skal bruke den på omgang. Det høres helt perfekt ut. Dere må selvfølgelig forsyne det med kondomer også, som ja, alle gode talkshows okay. Støtter jo. De sikkert dere sex. It's the only one in easy. Ok. Ok. Ja. Tusen takk skal dere ha. Lykke til i morgen. Kom igjen, Jon. Nå skal dere altså få Extreme med More Than Words. Vær så god. Emilie, får jeg litt mer kaffe? Jeg vet liksom ikke helt hva det med deg i dag, Lene, men det et eller som gjør at jeg, i dag jeg nesten litt pen. Takk. Jeg ikke syk i dag. Du ikke syk i dag? Nei, jeg tenker det er bekledningen, kanskje, her. Ja, du lar deg smigre bort i hvert fall. Det trygt. Der fikk du altså Extreme med More Than Words. Og det jo Ora som skal få lov til å styre, nå som vi skal få høre på din lille reportasje, Lene. Det noe vits i å håpe på at dette blir bra denne uka? Ja. Ja. Hva det du har gjort for noe? Jeg har vært på Vervenfestivalen. Det er en festival da, i Horten. Og den... Jeg fant ut alt da. Du fant ut alt? Mm. Ja, da vet jeg ikke om jeg skal tørre å glede meg denne gangen også. Men vi får i hvert fall lytte til dette. Ja. Our love is an easy game. Oh, we play it away with love. No regards for the rules.
till any time I come home. Not from the wind or not from the cold, I will still always have your house is there. That's great to remember. And your heart is made of stone. Bare kom med det, du. Lurer du på om jeg har det fint? Ja. Jeg har det kjempefint. Det helt fantastisk. Det verdens fineste festival. Men, shit. Jeg får så hjerneteppe når jeg jobber. Jeg glemmer så mye jeg skal si. Men du kan jo bare spørre meg om jeg har det bra, og om det var bra musikk. Og... Nå har jeg akkurat på Comet Kid, og det var helt magisk. Jeg sitter vi der ute. Sjøen ligger litt, det blåser litt da, men det jo helt fantastisk. Ja! Herregud, sorry. Det blir mye klipping, jeg føler. Kom her. Nå så jeg akkurat at dere kom ut av don sammen. Er ikke det litt respektløst å ha høylytt sex på et offentlig? Dette faktisk en festival. Jeg skjønner hva du mener, men jeg var på vei inn på doen, så... Det var det absolutt ikke. Jeg har stått her hele tiden. Akkurat. Ingen kommentar. Jeg har ikke drukket nok til dette her. Lene, dette her har vi vært inn på før. Noe står å finne på. Bare... dikter absolutt hva som helst. Hva tenker du på nå? Jeg tenker på at det rent ljug det du holder på med. Det ikke noen form for journalistikk inni dette her. Jo. Hva var det som var sant med denne sexen? Altså, de kjente ikke hverandre. De hadde ikke vært på do engang, han ene her. Jeg visualiserte det. Da blir det sant. Ja, vi, vet du hva, vi håper på av en eller annen grunn at dette er sånn skal bli bedre. Takk. Ja, ikke det at vi her. Men du, kan ikke vi ta et dagbilde? Kom her da, kom her da. Kom mellom oss da. Det dama vår. Du gjør med meg. Det kan nesten virke som om jeg prøver å unngå det. Og jeg føler det, for nåden og gleden du skjenker meg forunderlig. Har du spist på festivalen nå? Hva synes du om mattilbudet? Jeg har ikke spist enda. Jeg teller ikke å spise nå. Nei, jeg vil bare advare mot å ikke gå på den asiatiske maten, for jeg satt på do og bæsja i mange timer i sted. Det var ikke bra. Nei, jeg satt og bæsja hele tiden. Så ikke gjør det. Altså ikke gå dit. Da vet jeg hva som er bra. Er det meny, kanskje? Burger er trygt, men ikke asiatisk. Det blir bare... Ja, det fosser ut. Altså ikke gjør det. Jeg lover. Hallo. Den burgeren, den bør du revurdere, for jeg ble skikkelig gående i magen min i sted. Det er ikke burger, da. Nei, jeg spiste det samme, og det fossa ut. Akkurat du fortalte meg det. Vet du hva? Det gidder jeg faktisk ikke. Det bokstavelig talt et drittinnslag. Hva det du driver med? Det jo ikke det. Jeg jo borte og blir kjent med mange nye mennesker og sånn. Og så sitter du og snakker om avføringen din. Du kan sitte og le, du. Vi prøver å gjøre en jobb her. Men jeg ville ikke at du skulle bli gående i magen. Hadde du i det hele tatt spist den maten du spiste? I stedet for å sitte og snakke om avføringen din, som antageligvis kommer fra en eller annen jævla Bulgaria-tur, så kunne du intervjuet Big Bang eller Carpe Diem. Det ga du ikke. Nei, det hadde vært kjedelig. Det er ikke så stor. Men det her var morsomt. Det var...
Og så du så fornøyd med deg selv. Ja. Nei, vet du hva? Carpe diem. Carpe diem er ikke som Erik og Chris. Du vet ikke forskjell på Carpe diem og Erik og Chris. Du vet tydeligvis ikke hvordan kroppen din fungerer. Det bare snakk om sex og avføring. Det meningsløst, vet du hva? Vi går videre i programmet. Det tid for konkurranse. Hvem kan slå? Hjalmarsson! Robban, velkommen til konkurranse. Takk så mye. Kan du slå Hjalmarsson? Kom igjen, jeg er i trummes, eller hur? Ja, så du har gode forhåpninger. Jeg har det. Ja. Da skal vi invitere inn Emilie. Skal vi se hva hun har å by på i dag. Her det noe skjere og ballonger i hvert fall. Er det kanel? Det ser litt sånn ut. Ja, konkurransen altså putt skjea med kanel i munnen, vis at skjea tom, blås opp ballongen til den sprekker. Jesus. Det her noe du har prøvd før? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg har sett folk forsøke. Ja. Da det vel egentlig bare å prøve. Så inn med skjeden og sen blås? Ja. Så det bare klar, ferdig, gå. Fan! Hey! I need a beer. Det helvete. Ja, det var ganske jævlig. Og du kan prate alle bare, det kan ikke jeg. Nei, det begynner å komme seg nå. Du skal selvfølgelig få lov til å ta med noen kondomer i trøsseblemet her. Jeg synes du gjorde en fin innsats. Takk. Så får du ha lykke til på showet i morgen. Takk så mycket. Så får jeg håpe du har kommet deg til det. Oi, fy faen. Nå har vi krydda i alle fall. Det har du. Det strålende. Jesus. Skål. Skål. Hvem kan slå? Hjalmarsson! Det viser seg nok en gang. Det er ikke så lett å slå Hjalmarsson, altså. Det er jo ikke kremen av noen konkurrenter du får der heller, da. Altså, du hadde klart det, mener du? Ja. Ja. Får håpe det ikke er intelligenstest i hvert fall. Da stryker du. Hvis det noen som har ideer til konkurranser, eller kanskje ønsker å stille selv, så det selvfølgelig bare å ta kontakt på Facebook, Twitter, Tinder, Instagram, Snapchat. Vi jo med overalt. Og akkurat det gjør jo at det blir litt inbox-meldinger også. Vi har kommet frem til ukas inbox. Hva har du å by på, Lene? Hva jeg har å by på? Spørsmålet vel, eller hva denne gærne kjellingen her har å by på? Kunne du tenkt deg å teste ut en helt ny dildo som jeg skal markedsføre, som skal komme ut til høsten? Det er ingen forpliktelser eller noe. Jeg håper på positivt svar da. Dette på privaten, og det ikke en jobb. Du får en av meg, og du bruker den hjemme. Ja. Dette noe du kunne tenke deg å stille Nei. På? Hvorfor ikke det? Nei. Jeg skal ikke ha sånne dumme rykter på meg. Hva slags rykte? Det ble jeg litt nysgjerrig på nå. Da begynner man å si at jeg sånn dildotester og sånn da. Litt sånn... Da er bedre å være guttetester enn ja. Dildotester. Ja. Ja. Jeg er heller det. Ja, det altså da ikke så lurt å sende melding til Lene hvis man ønsker at du skal gjøre en jobb. Nei. Hvis man bare vil flørte litt, så har man bedre sjanse. Ja. Hva skal du gjøre neste uke, Lene? Ja, ikke sant? Vet du hva? Det på tide å avrunde ukas program. Neste uke så vi tilbake med en ny fantastisk gjest. Forhåpentligvis så har Lene funnet ut hva hun skal gjøre for noe. Ja, jeg skal snakke med Erna Solberg. Du skal det? Det kan bli spennende. Vet du hva? Enn så lenge, lev vel!